Nå skal vi bytte linse på et rom med kontur rundt trekammer. Her linsen. Den ligger inne i en pose. Her baksiden. Pakning. Forholdet tett. Og der fronten. Her en pakning som vi skal bruke etterpå. Nå skal vi skjære til, og så skal vi legge den rundt den under linsen inn på her. Men det kommer vi til. Her en pitteliten skrue. Jeg vet ikke hvor godt dere ser den, men der en liten skrue her. Når kameraet kommer, så står dette her sånn. Det betyr at kameraet filmer i vannrett, heller loddrett, alt dette hvor en ser det. Det står på 0 grader. Da filmer den i oppreist stilling. Den skal du vri mot klokken, og da kommer den skruen frem der. Den står egentlig på undersiden. Så passer du på at du har riktig skru igjen, for den skruen tåler lite. Og så skrur du ut den forsiktig. Så tar vi fatt i hele hetten, og så skrur vi bare den av. Den løsner veldig lett og greit. Sånn. Her ligger litt glass. Det må av. Det løsner også veldig lett. Pass på ikke få striper i den. Men der ligger det en pakning på undersiden, som også er viktig å ta vare på. Den skal på plass igjen etterpå. Da har det kommet inn her til. Her ligger det en beskyttelse. Der ligger det sånn sak rundt her som viser litt informasjon på litt sånn, så den dekker også til resten. Den piller du går fatt i. Og så løst. Ikke få den ut av. Der kommer. Den legger vi til sides der. Da har vi kommet ned i her til linsen. Sånn ser den ut. På rom 1 kamera så sitter den der ganske fast. Da må du bruke varme. Og da bruker du varme rett ned her på selve linsen. Du må ikke varme opp dette rundt her. For dette her det blir mykt, og da passer ikke. Det kan deformere seg litt annet hvis du får for mye varme på dette. Og da er du litt sånn ute å kjøre. Men den her er her. Den kan du varme opp da. Dette gjelder rom 1 kameraene. Rom 2 og rom 3 som er dette kameraet, der trenger ikke du bruke varme, for der har de brukt litt mindre lim. Den varmen som du kjører ned i der, den vil da bre seg innover linsen, og så vil den løse litt på limen, og vi gjør limen litt mykere, sånn at den slipper lettere. Men som sagt, det gjelder kun på rom 1. Og dette her som er rom 3, her trenger ikke vi det, men der kan vi ta fatt i linsen. Og så kan vi åpne den sånn, sånn som den er. Jeg bruker en Leatherman kniptang. Og det er sikkert andre kniptanger som passer. Knipetanger som passer bedre. Men jeg tar fatt i den akkurat rundt kanten. Kniper litt til. Og så vrir jeg forsiktig. Den har satt litt fast der. Pass på at det er noen sånne plastikkhaker og sånt nedi her, så du passer på at du ikke knekker. Ut. Her er baksiden av linsen. Baksiden. Ser dere at her sitter det litt annet. Her sitter litt limrester igjen her. Rundt her. Den limen, den ligger også rundt her. Som en sånn krans rundt her. Og den må vi få vekk.
Da er det veldig viktig, jeg vet ikke om dere ser dette, men nedi, midt nedi her nede, så er sensoren. Det må ikke komme noen ting nedi der på den sensoren. Legger det seg nedi der, og du ikke får det vekk, så vil du ha det liggende der for resten av tiden, og da vil du få det frem på alle filmer. Det er litt kjedelig. Nedi her som sagt, det må ikke komme nok skit, det må ikke komme støv, det må ikke komme noen ting nedi der. For det som legger seg på sensorene, det vil til evig tid vise på filmen når du bruker det. Jeg har tatt her den nye linsen. Må ta av dette plastdekselet bakpå, og på denne siden her må du ikke ta på med fingeren. Får du fingeravtrykk på der, så kan det være ganske vanskelig å få det fingeravtrykket vekk igjen, sånn at det ikke synes på filmen. For dette bitte lille der, det blir stort på TV-skjermen din, og det som eventuelt ligger seg på der, det vil vises på filmen senere. Og da sitter vi der nedi her. Her får akkurat i hullet. Ry litt mot klokken. Pass på at han står helt beint i hullet, så du treffer gjengene. Der treffer gjengen. Og da holder jeg han sånn. Tar av den. Så ser jeg på merkingen her, da finner jeg meg et eller annet der. For eksempel, rett ned her nå, så står IR på linsen. Der står det IR. Og da vrir jeg linsen 11 ganger rundt. Altså det vil si, en sirkel er det samme som en klokketime. Så da vrir jeg den 11 timer. Nå har jeg vridt den 11. Mest sannsynlig så må jeg vrir den en halv gang til, for nå er den sikkert ikke i fokus. Dette kan være litt opp og ned til alt etter hva kamera du har. Men på rom 3 så har det vist seg at jeg må vri den 11 først, og så tar jeg en liten filmsnutt, og så vrir jeg den en halv time til, kanskje 3 kvarter. Dette er litt opp og ned, men dette her er det nå putt-play-vei det begynner. Det er det at nå må jeg prøve filmen. Og så må jeg justere linsen. Det som er med ROM-kameraene, de har ikke wifi-overføring, sånn som GoPro har. Hadde du hatt wifi-overføring eller en sånn mini HDMI her baki, sånn at du kunne kjøre streaming, så hadde det vært veldig lett å koble til. Koble til TV-en, satt på TV-en, og så hadde du sitt bilde med en gang, så hadde du bare vridd til det som var skapt. Men det kan ikke du gjøre på disse her, så her må du prøve filme. Og så må du teste og sjekke. Når jeg fokuserer linsen, så går jeg ut ifra en avstand på rundt den. Jeg fokuserer linsen på, jeg har noen trær som står her nede, og de står rundt en 60-70 meter vekke. Og de trærne der, de fokuserer jeg denne til, 60-70 meter vekke. Når jeg har det tre helt skikkelig fokus, så er det etter mitt syn optimalt. Nå er kameraet skikkelig fokus. Så da skal vi begynne å sette det sammen. Jeg tar og sitter den ned på først, for å finne ut nøyaktig hvor stor. Langt ut den går. Ja. Da vet jeg det at jeg må skjære av den ut dertil. Så langt inn så den går må jeg skjære av. Så her ble det litt mer enn 60%. Så legger jeg den ned. Du kan også bruke en
sykepleier saks, og de biter grådig. Så jeg tar og så bruker den, og så klipper jeg rett og slipper av den litt. Den blir helt skarp og fint. Og så tar jeg og legger den på plass igjen sånn. Ser dere her at den ligger helt jevnt og fint med linsen, og så at den ikke dekker over nedi der. Den må ikke dekke over linselaseren. Og denne her, den ligger veldig fint og tett og holder den nå. Så setter jeg den i, og da setter jeg den nedi med den plasten akkurat oppe der. Så legger den fint på plass. Og der kommer bein på igjen. Og så tar jeg denne. Og så på at det som eventuelt av rusk, det ligger på riktig side av glasset. Og så, der er noen spor i glasset, det er tre spor. Det er noen spor som skal gå inn på disse hakene her. Det er bare å passe på at du treffer akkurat nedpå, og pakningen kommer på plass der den skal. Sånn. Perfekt. Så, jeg bare tar denne her. Så skrur vi den forsiktig inn på igjen. Så kommer den ned der. Der stopper den, og går ikke den så lett lenger. Sånn. Du ser den går veldig lett og fin. Der gikk den etter bunns. Da vet jeg at det skruhullet ligger bak her nå, for jeg har justert den ned der. Så tar jeg bare den, og så vrir jeg den forsiktig ned til dess at jeg treffer. Nå treffer jeg ikke den, nå må jeg vri den hele saken litt. Der stopper den. Og så vrir jeg den der. Der er skruhullet. Så hadde vi denne lille mikroskopiske saken her, som skal inn i det hullet der. Men pass på at du treffer det hullet helt beint, at ikke du tvinger skruen skjevt inn i. For den skruen der er med på å holde at kameraet ditt er vanntett, så er det avhengig av at den skruen står beint og fint nedi sånn som den skal. Ellers så kan den lekke vatten gjennom den, og det har ikke du lyst til. Legger litt annet press på skruene, sånn at skruene ikke slipper. Der. Da var det på plass. Pent. Nesten som skulle gjort det selv. Kjempe. Da er vi ferdig. Done.